Jeg vil ikke leve lenger. Hver dag så er det noen som våkner opp med den tanken. Sannsynligvis noen du kjenner. Han som alltid smiler, han som alltid sier at det går bra hver gang du spør. Hun som setter alle andre før seg selv. Hun som har alt på stell. Det kan være en av dine nærmeste, en bestevenn, en kjæreste, en som bærer på noe så tungt og vanskelig at de ikke klarer å åpne seg om det. Eller kanskje rett og slett så var det ingen som spurte. Ikke anta at folk har det bra bare fordi det virker sånn. Vær den ene personen som faktisk er hyggelig, og som spør om det går bra og faktisk bryr seg. Fordi de små forskjellene kan faktisk bety ganske mye.